flera saker. Den här var fullt på alla hotell och sånt. Tror du? Ja, jag är nästan helt säker. Får ni inte tillbaka? Every road sounds it. Before I left you behind. Another hard life. Long forgotten. This lonely dark highway, on this lonely dark highway. Visst på Eosen stor skitt og blod. Det er strålende sol meldt. I hvert fall... I hvert fall humørmessig så har jeg meldt strålende sol. Litt sånn, ute er det haust, men inni meg er det vår. Det er nok bare å på med Erald her I dag. So we're doing all the controlling from the Cardo Patrick Bold and trying to bring in the Senna 30K. Lepp inn. Ja, altså, få det på seg som jeg hater. Ja, det det. Fornøyd? Veldig.
Har vi nått det viktigste punktet på turen? Nemlig å få skaffe litt kanel. Jep! Alkoholfri? En gang der. Det var alkoholfri en gang der. Alkoholfri, ja. For nå har vi en hypotese om at det ikke alkoholen som gjør oss i godt humør. Det kanelen. Men det bare på systembolaget de selger en alkoholfri, eller? De har det i Norge med jævlig sjelden. Ja. Tok av oss regntøyet vi nå. Satser på at Yr har rett. For nå... Hva skjer? Nå sier Yr at dere... Det er fæle regnværet. Så. Det er på tur bort det nå. Så nå skal vi klare oss uten å kjøre i regnvær. Kanskje vi får noen dropper på oss. Det må vi tåle, ass. Faen ikke dårlig det. Og er vi... Nå er vi på plass på stugene, tror du? Nå er vi på plass. Åh! Liten bajer og en skarp en, ser vi her. Åh. Var godt i dag også. Ja, det er altså. De kuleste juleglassene som finnes. For det er jo, tross alt kanel. Det skal han jo ha på grøten, skal han jo. Grøten og de shots. Ja. Du vet jo, bruke humret til å være bedre til jul enn vanlig. Ja. Ja. Bruke å spise mye grøt. Ja. Hva har du på grøten da? Kanel. Kanel. Åh, enn at de hadde kanel i årgjeng. Var... Ja, alkoholfri gang her da. Deilig. Det er den alkoholfrie. Ja. Mm. Den står for av det alkoholfrie salget. Av det alkoholfrie salget på Polo av snaps, så står Fireball for 33% av salget av de alkoholfrie snapsene. Det er det den står for, ja. Så det er worldwide, da, eller? Det er vol. Ja, så, ja. Ja. Ja, så det er worldwide, da. Ja. Som dere har sett av en video tidligere, vet du, så skaffet vi oss noe sinnssykt kule cowboyhatter når vi var på Handels Boden. I Karlstad. Den hatten jeg har på meg nå er jo derfra.
Hvor den hatten du har på deg fra? Du, det en legendarisk trollmannshatt som fikk lån av en veldig vakker, klok kvinne som da stilte opp i og med at jeg hadde valgt å ikke ta med meg min hatt. Det er jo en legendarisk hatt, det er vi jo enige i. Den her, ja. Men er det en kul hatt? Ja, det er det. Ja, det er greit. Det er jo ikke mulig å trollbinde noe uansett, så... Nå skal vi ned på kanalen og få oss litt fôr. Det regnet så jævlig, så vi fikk skyss. De satt de to minste guttene foran. Hva sa du? De satt de to minste guttene foran. Ja, men så blir vi så. Ja. Selvfølgelig V8-er. Så klart. Ja. Dagen ble lang i hvert fall. Så er vi klar for dag 2 da. Yep. Dag 2 er i gang for min del i hvert fall. Tryggelig gusset, vinner jeg. 4 ganger litt kaffe. Last ned litt av det som havnet inn på kameraen i går. Og så er vi klar. Planen for dagen i dag, det er faktisk ingen plan, bortsett fra at vi skal kjøre mot kysten, så tar vi det som det kommer. Jeg tror det kan bli bra greie det. Dagens frokost. Ikke hotell å få. Sovepose. Noe fikser vi. Campinghytte, hotellrom. Dette løser seg. Så da blir en deilig kjøring på bakveia mot undervannet. Skal vi se om vi finner oss noe frokost eller lunsjparti må det bli da. Etter hvert her. Litt bekymret for at det er grus foran oss her. Vi har funnet ut at det er 4 kilometer. Det tåler vi.
for å finne oss et sted som serverer lokal mat. Det beste som med å drive og reise litt rundt omkring er å få seg lokal mat. Da får han svensk gourmet. Klokka 13:30 og det frokost. Og sånn er det så ryddig og trivelig på mekkeren. Ja. Skal du jobbe på mekkeren? Skal være mer av dette. Hva sa du? Skal det være noe mer av dette. Ja, altså, vi venter jo fortsatt, og kan jo prøve å kjappe på denne bestillingen litt. Vi jobber så fort vi kan. Vi måste ha søla også. Ja. Hva er det? Faen, jeg så det så ut. Ja, det får man gjort, så må det faen meg gjøre det. Snus, tyggis. Når du kom og spurte dem som egentlig jobber, om du fikk lov til å låne, da vet jeg noe med, tenker jeg. Nå skal jeg meg rett ned fra. Jeg vet det. Vax on, vax off. Jeg har ikke helt med i beregningen at jeg skulle kjøre grus igjen, men... Det ser mørkt ut for det overnattingsprosjektet, altså. På soldag, så positiv, tror jeg. Det skinner jo som en sort sted. Og så får jeg et humør, da. Fy faen, hvor glad vi er. Fy faen, hvor glad vi er.